Na, Mama ist da recht. Ich habe nicht alles gut. Nur wieder. Hallo. Ja? Ja, er fährt immer da. Hier war Bucht, mein Gott. Danke. Oi. Noen må hjelpe meg å bære. Kanskje de kan bære, få lov å bære bak Maja, for da... Du må ikke gå bak under, for da mister jeg den. Sånn ja, var det lettere. Bra. Det kunne vært litt vanskelig å lære. Du har bakt det, Mali? Helt inn i gapahuken må han. Var det tungt? Klarer dere også å komme inn og så sette han helt på den andre siden der borte? Nei! Jo da, Maja går først og så sniker seg mellom de to benkene. Da setter vi han ned da. Maja, han var helt innerst mot veggen. Jo, det var lurt. Flott, Maja. Oi, klarer dere å få en øve der, Eivor? Sånn, ja, bra! Du må holde meg. Nå må jeg slepe den inn. Ja, greit da. Det går fint, det. Ja.